strøkene på sitt senter. Og her har vi Askøy rådhus. Det er her som politikken skjer. Masome er opprinnelig fra Iran og kom til Norge i 2003 sammen med mannen sin og hennes 2 år gammel sønn. I dag er hun aktiv kommunepolitiker og sitter i kommunestyret på Askøy, utenfor Bergen, som første person med flyktningbakgrunn. Her er kommunestyresalen. Her har jeg som sagt har vært både i posisjon og opposisjon. Jeg har lært veldig mye, og jeg trives veldig godt. Jeg synes det er helt fantastisk at jeg har fått sjans og lov og mulighet til å være med på dette. Masome har ikke jobbet i politikk i hjemlandet. Der arbeidet hun og mannen som journalister. Jeg var programleder i radio, og så samtidig hadde vi en sånn ukeavis der vi prøvde å si det som var sannheten, det som var virkeligheten. Men virkeligheten tålte ikke dagens lys. Og trusler og fare for livet gjorde at de reiste videre til Afghanistan. Der fortsatte de jobben som journalister, frem til mannen hennes ble arrestert og fikk dødsdom på seg. Tatt i betraktning at de hadde et lite barn, var ikke Masome i tvil når tilbudet om å reise til Norge kom. Min makt var litt mer akkurat der og da i den situasjonen, og da bestemte jeg at ja, vi gjør det. Alt som du skal gjøre, du kan gjøre det fra Norge. Du kan skrive fra Norge, du kan snakke fra Norge, du kan forsvare deg fra Norge. Men ikke her. Her risikerer du ditt liv og i tillegg våre liv. Her ser du tidligere og nåværende ordfører. Nå, 20 år senere, er Masome glad for valget hun tok med å tørre å gå inn i politikken i et helt fremmed land. Det er en kjempegod følelse. Den kvelden som du kommer etter et møte, kommunestyremøte hjem, og du vet at du har gjort noe positivt, da får du en veldig fin følelse. Det er sånn for meg. For det er jo veldig mye å si at du kommer fra et diktatorisk land, delt helt fritt demokratisk land. De to ligger jo mot hverandre. Der kan du ikke snakke, der kan du ikke ytre deg sånn som du vil. Du må snakke sånn som de vil. Men her i Norge er helt motsatt. Så den friheten, det demokratiet som er i Norge, er faktisk veldig dyrebar. Det må settes stor pris på. Den må jobbes veldig mye for å ta vare på. Takk selv. Der skal de skal gå ned her. Sånn, da har jeg gjort min plikt. Så håper jeg at alle sammen som har rett til å stemme, gjør plikten sin.